gå rett fram der, ja, inn, du ser det glinne her. Det er noe vindfall her som er litt sånn trøkket. Jeg tenker, her en plass kan vi legge fra oss unna. Ja. Ja, snart han blir klar for første kastet i den perfekte høren. Och ja, har du då? Det var en hund i myggen og knotten. Pissen er sånn nå. Den slenger ut. Kilofett. Første da. To og en halv kilo. Her er fisk, vet du. Her er det fisk. Og den er ikke liten. Fy faen. Det er en jævlig bra høyre.
faen ikke liten. Den er sikkert kiloen. Har den, ja. Fy faen. Faen ikke, inn i kvesten der. Satan. I gaten. Og inn i den her, da. Det er stygt å ta sånne fisker, vet har den, ja. Kilo med den, tror jeg, kanskje. Ingen hov eller noen ting. Ingen hov. Får jeg opp her, da? Får jeg opp her, da? Jeg presser opp her. Fantastisk fisk. Fantastisk fisk. Oi, oi, oi.
skulle ha satt ut der, vet du. Da har vi funnet kroken på noe fornuftig vis. Det gjør jeg. Da har vi matfisk. Inn på de to andre han. Men da må jeg få nå. Det er ingen mer fisk i hvert fall. Ja. Oi, oi, oi. Hæ? Det finner den. Større over meg nå, vet du. Men jeg tror vi skal snart være grådig. Da får vi ikke mer av elva. Nøye oss med det vi får. Det er jo krobba med veien. Klager litt mot å ta det til elva. Det er flotte fisk. Kilo. Ja, ja. Da er det en dag til. Ja. Hva så? Det er ned bytta. Og så er hun mamma ut etter hva han kommer. Han må... Jeg finner sikkert... Men da tror jeg... 28 hektar. Kanskje at... Artig, ja? Ja. Hva søkker da en av fin enn å jobbe? Ja. Kjempe! Den hang nesten ikke til noe. Ta oss da. Hold opp det toan her da. Begge? Ja, bare. Da vil det. Vi har knekt nakken helt på den. Jo. Den gjelder deg. Da er den jo stor. Den var jo større din da, Begge. Herregud, det var krymmen opp dere. Ja, Begge tar det. Begge da. Opp med han. Litt frem sånn, ja, for da kjennes det ut. Herlig. Ja, ja men, det vet jeg nesten for gale å ta noe flere. Så jeg skal ikke fiske noe mer av noen. Men, du, har du masse mygg på deg? Jeg tok deg nettopp mygg i sted. Ja, jeg tok deg nettopp mygg i sted. Du, Bianca, har du også masse mygg på deg? Dumme myggen. Kjem deg oppover. Kan plassene da?
Hæ? Det var ikke artig for nummeren, for det var veldig slutt. Nei. Det vaka han på der. Ja. Og lenger ned og vaka. Det var skikkelig plask den oppe her. Altså. Men hvis vi tar noe som kjører til hjemme? Nei, jeg gjør ikke det. Jeg synes det. Da vil jeg heller komme tilbake en gang senere og ta fisk. Ja. Ja. Vi kan jo ikke... Vi kan jo ikke... Tømme elva, eller Bianca? Dere er så gærlig! Vaktelhund, ja. Jeg sa at det her er vaktelspa. Er det deilig, da? Ja. Her fisker jeg i stedet nå. Mange tilslag. Så prøver jeg igjen. Med en ny nymfe. Det var litt dypt det. Og vann. Så prøver jeg meg i. Som går litt djuper. Det er så treg da, vet du, og i tilslag. Det er nesten et handbok. Veldig i tilslag. Så bra. Hva er det vi gjør da? Han slutter å spise nå. Det skal jeg få drekke hvis da skvatter. Vær så snill, få inn. Var jeg bekjent? En kvelds bøtte over. Og sånn 3-4 hektos ørøter. Oi, det er det. Hvor er vi?
Bare rart, ja. Det har vært litt kjøl her nå.